Du hører på podcasten Utanfor, men innenfor, produsert av, for og med, Oslo og Akershus Parkinsonforening. Hei, jeg heter Seri Lind, og ved min side har jeg fineste, selveste Edgar. Og hyve hoa menta. Og det betyr har du sovet godt? Det betyr god morgen på finsk, og det var en liten hilsen fordi ukens gjest finske Lena Mansåker. Som vi kommer tilbake til om kort, men jeg tenkte at da gjelder det I hvert fall å kunne si god morgen på finsk. Så da tar vi den igjen. Hyve hoa menta. Men hva god morgen på ditt språk? På latvisk så sier vi rett og slett labrit, hvilket direkte oversatt god morgen. Så hyggelig. God morgen til deg også. Jo, takk. Takk, takk. Da det kanskje noen som lurer på hvorfor vi holder på med fremmedspråk her, men det for at... Jeg på en litt sånn mission from God. Jeg etterlyser utlendinger med Parkinsons sykdom. Jeg tenker at det bor etter hvert ganske mange utlendinger av alle slag I Norge. Og noen av dem må ha Parkinson, men vi ser veldig få. Så jeg på jakt nå. Og først ute da var Lena, som jeg kjenner fra boksetreningen. Og så, nå har vi jo foregrepet begivenhetens gang, men vi skal jo straks ha som vanlig bra start på dagen og et Parkinson-tips før vi da tar inn Lena som ukens gjest. Ja, men hvordan har du hatt det siden sist da, Edgar? Har du hatt noe så kjekt du har opplevd, eller noen ideer du har fått? Eller Jeg flyr fremdeles høyt på det vi hadde for et par uker siden, hvor Ivar Dyrhaug var på forsiden av VG og over 5 sider inne I avisen. Det litt morsomt at jeg da var linselus, faktisk, på et stort bilde. Og så sier du sikkert at nå har jeg sett på bildet, men jeg ser ikke deg. Jo, for du ser bak boksesekken, så stikker det frem en arm med en hvit t-shirt og blå boksehandske. Og nederst I bildekanten så ser du et par blå sko med gul dekor, og det mine sko da. Det min arm og boksehandske, og det mine sko. Så en linselus på bildet. Men jeg regner ikke med det var bildet som gjorde at du flyr høyt. Det må ha vært noe annet. Ja, det var jo faktisk at du og jeg ble nevnt I... først så var det jo på dagen da VG var til stede på boksetreningen og tok en god del bilder som illustrasjoner da, til reportasjen, hvor jeg går bort til fotografen og sier at jeg lurer på om de har hørt at vi har egen podcast også. Og så sier hun... at ja, det har vi, det var den vi hørte, og det derfor vi lager en reportasje nå. Og så sto det jammen meg på trykk, både på nett og I papiravisen den lørdagen, så sto det jo en henvisning til podcasten som du lytter til nå, utenfor, men innenfor. Den står faktisk nevnt med fullt navn. Så det gøy, og vi så jo at det tok av helt vanvittig på lytterstatistikken den helgen, og det flyr jeg på ennå. Jeg synes dette fantastisk, fantastisk gøy å ha fått til. Du og jeg og en podcast. Du og meg og en podcast, men nå skal ikke jeg ta like mye ære som deg, for du jobber så mye I kulissene med å spre det, og du jobber så aktivt med å... prøve å få en gode gjester og rope høyt om diagnosen. Så du skal få lov å eie mye av denne flyvningen. Oh, takk og takk. Takk og takk. Og det var jo I hvert fall en veldig bra start på dagen. Ikke sant? Ellers har jeg forberedt også en bra start på dagen. Jeg trodde du skulle liksom spørre meg nå. Hvordan har din uke vært, Sterilin?
Det er jeg satt og ventet på. Men du, det... Du Hvordan har din uke vært, Terilin? Du flydde så høyt at det brydde du deg ikke om, faktisk. Jeg så ikke det. Hvordan har din uke vært? Du, min uke har vært fin, og det grunnen til at jeg hadde lyst til at du skulle spørre, fordi at I går så... var jeg og gjorde noe jeg trives veldig godt med, så jeg har lyst at dere andre også skal bli motiverte til å prøve. Og det var at vi var på noe som hette kok, eller vi var på salt, men da kan du gjøre det samme på kok, og du kan gjøre det på samme på Oslo Badstubåtenes venner, Badstubåtforeningen. Og det å gå og ta sauna, og duppe seg I isvannet I Oslofjorden, eller stamper, og så inn I sauna igjen, og sånn holde inn på. Helt til du I så godt humør, at du kan dra hjem. Ja. Det gjør noe med en. Jeg har veldig tro på å utfordre seg selv, og det trenger ikke å være å gå på toppen av en fjelltopp, eller hoppe høyest. Men det sunt for kroppen med sauna, sunt for kroppen med å sette sunt for kroppen med å sette blodsirkulasjon I gang, men samtidig det noe med å utfordre seg, for det jo ikke sånn at jeg gleder meg ut I vann. Jo, for du vet jo at hun får jo et sjokk. Ja. Sånn at det å gjøre det så bra mentalt, for dette en overført betydning. For når jeg klarer å få til det, utfordrer meg selv til å sitte I en iskald badekulp I 30 sekunder eller 1 minutt og utvide det 2, så gjør det noe med at når jeg møter utfordringer ellers I livet, så kan jeg tenke, vet du hva, dette kan jeg ta kontroll på. Jeg kan styre ubehag, jeg kan styre frykten, for det klarer jeg å gjøre. Når jeg på kok, I en ja. Badstu og I en iskald hav eller I en badekulp. Så prøv det. Om det gjør det for et event, inviterer venner og familie. Og så tenkte jeg jo at det var jo også litt samsvar med ukens gjest, fordi at I Finland de ganske mye sauna. Ja, det vet jeg. Men dette var jo nesten et bra start på dagen, tips I seg selv. Det jo det, for at du kan gjøre det om morgenen, men du kan også gjøre det på kvelden. Så det masse folk, og det sosialt. Du kan kjøpe et glass vin hvis du vil sitte når du sitter I saunaen. Og du føler at du en helt annen verden. Så det mange ting på en gang du får opplevd der. Ja. Men kan vi samtidig gjøre et Parkinson-tips ut av dette? Ja, altså det jo et tips til alle da. Så, og en med Parkinson trenger å kunne bli påminnet om at en kan drive med det meste, og dette noe en med Parkinson en uten Parkinson like stilte for å klare å få til. En kan ikke si, det kan ikke jeg være med på å fikk av Parkinson. Jo, det kan du. Den utfordringen kan du ta. Du kan kalle det ekstremsport, du kan ta det mental challenge, men det begge deler, og det ingen sykdom som kan hindre deg I å gjennomføre og bli etterpå. Ring meg og gi meg bevis, fortell meg om det var bra eller ei. Ja, men hva med de som dårlig til bens da, når de skal ut av en bastu over noen våte planker og... Det går egentlig ganske fint, for det rekkverk, og det håndtak, og det noen av badstubådene helt flate, og det gode trappetrinn, så det klar jeg. Det altså rett og slett ingen unnskyldning. Jeg vil si at akkurat nå så det farligere og vanskeligere å gå ute på gatene enn det å komme seg opp og ned av badevannet, hvis vi ser hva skøytebanen som ligger I Oslos gater akkurat nå for tiden. Fint. Da sier vi rett og slett at det var ukens bra start på dagen. For som du også har sagt, at man kan, det aldri for sent å ha en bra start på dagen. Så hvis du har en bra start I 50 på ettermiddagen I en bastu nede ved kaja, så det like bra som å ha det klokka 8 om morgenen når jeg ute og går morgentur. Det det. Og gjør det, gjør det sammen med en gjeng om du vil, men du kan også gjøre det helt alene.
Og hvis du synes det skummelt første gang, så kan det være kjekt å invitere noen andre som du vet gruer seg like mye til det. Ja. Og for det at det da blir det en mestringsfølelse sammen, som litt sammen for venngjengen, for de gjør noe med deg som gruppe også. Nemlig. Du, da tror jeg vi rett og slett skal få inn ukens gjest, som kommer fra de tusen bastuers land, de tusen sjøers land, finske Lena. Skal vi rett og slett ringe opp? Ja, det gjør vi. Da har vi fått besøk av ukens gjest, Lena Mansåker. Velkommen, Lena. Takk skal du ha. Velkommen, velkommen. Det nemlig slik at jeg de siste ukene har blitt litt opphengt I at vi ser så få utlendinger som har Parkinson. Og jeg tenker at det bor jo haugevis av utlendinger I Norge, og noen av dem må jo rent statistisk sett ha Parkinson, og noen av dem må statistisk sett ha vært villige til å stå frem. Og da burde vi se mange, men vi ser knappest en håndfull. Men en av dem Lena, som fast deltaker på boksetreningen. Hei, Lena, du jo finsk. Ja, det jeg, men jeg bodde over 50 år I Norge. Oi! Ja, siden jeg ble gift og fikk jobbe sammen med min mann I samme firma, så har vi holdt sammen her da. Ja, og du snakker jo et fabelaktig, det kanskje teit å si når du har bodd her i 50 år, men du feirer også jubileum I disse dager. Ja, jeg merket I går på min Facebook-oppdatering at jeg hadde vært 4 år deltaker I Rocksteady Boxing. Det jo ikke dårlig. Hva skyldes det at du så ivrig på boksingen? Ja, det en treningsform som gir meg veldig mye. Altså det å trene intensivt og med all den treningen som inngår I boksetrening, pussin nok, så får vi jo så veldig komplett trening av hurtighet, utholdenhet, store utslag av bevegelsene, koordinasjon, alt mulig. Og det så veldig morsomt med den gruppa med den fantastiske lederen vi har, Jonny. Så det den beste form for trening for meg, kombinert med andre ting som jeg gjør på et annet treningssenter. Da. Og du trener mer enn bare boksingen, altså? Ja, fordi at det litt over 20 år siden så måtte jeg begynne med trening på grunn av ryggproblemet, så jeg satte meg da målet at det skal ikke bare være kjedelig trening for å ikke være dårlig, men få noe igjen for det. Og da begynte jeg med sånn kroppsbyggende pumpejern, rett og slett. Oi! Og bygde meg en ny kropp. Men da jeg fikk diagnosen og ville begynne med boksing, så tok jeg også en kontroll med fysioterapeuten på ringen hvor jeg var til rehabilitering og for liksom analysere min form, alle mine former for trening. Og alt passet. Alt var nyttig, så det var bare å fortsette. Behøvde ikke gjøre noen livsstilsendring. Så spennende. Jeg hang meg litt opp I det at du bygde en ny kropp. Hvordan bygde du en ny kropp? Eller? Fra hvilken kropp til hvilken kropp? Ja, litt sånn overvektig og lett å legge på meg og dårlig holdning og I det hele tatt. Og jeg brukte sånn kroppsbyggere, altså fitness bodybuilding som metode da. Ja. Som systematisk store vekter på repetisjoner 3 ganger I uken. Så, måtte du gjøre noe med kosthold også da? Sånn langsomt så la jeg mer vekt på kosthold også, og endte opp da med sånn lavkarbo og høyfett kosthold. Ja. For meg har fungert bra, men jeg sier ikke at det fungerer bra for alle I det hele tatt, men det har holdt meg sånn som jeg vil være.
Så målet var ikke å stille opp I fitnesskonkurranse. Nei, nei. Jeg har bare tatt sånne utebilder før og etter av meg, men... Har du så gøy? Ikke vært med noen gruppe eller noe sånt. Men har du gjort deg veldig stolt å få det til? Altså har du gjort noe med deg med en ting I kroppen og, hva det, hva, og fysikken og mindre ryggsmerter, men psykisk har det gjort noe med deg å bygge denne nye kroppen? Absolutt. Altså, mannen min synes jeg I mye bedre humør. Ja. Det jo kjempebra. Det jo en veldig bra ringvirkning. Vi skal ta med en ting til. Litt mer fremsnakk av deg, Lena, at for de som ikke vet, da, så det to timer vi går gjennom på boksetreningen, par ganger I uken da. Litt over to timer faktisk, men den første timen bare tøyingsøvelser og litt styrketrening og oppvarming, og veldig mye hvor vi da gjør et antall repetisjoner, som det heter, og blir bedt om å telle høyt. Og... Det en merkbar forskjell fra Lena I rommet til at hun en sjelden gang fraværende. For Lena teller høyt. Så høyt at alle kan høre. Nei, så bra! Ja, det må jo være med ditt hjerte, du som logoped. Det varmer mitt hjerte. Ja. Så, to ting på en gang. Det to treninger på en gang. Ja, det det nemlig. Så Lena tar I. Men litt tilbake til mitt innledende poeng her om at vi ser så få utlendinger, Lena. Hva tror du årsaken? Ja, jeg måtte tenke, hva ville gjort at jeg ikke var med på sånt? Hvis jeg var I et land hvor jeg ikke kan språket godt, så ville jeg, og fikk en diagnose, så ville jeg jo undersøkt mest mulig om dette på mitt eget morsmål. Og da ville jeg havnet på nettsteder og informasjonskanaler, ikke I det landet jeg bor I, men der hvor jeg kommer fra. Og det kan være noe I det at det årsaken, rett og slett, at man føler, ja, man føler at man får mer informasjon, bedre informasjon på sitt morsmål enn på det landets språk hvor man lever, uansett om man har vært der lenge og kan språket godt eller ikke. Ja. Og så informasjonen da, vi har jo det som du også nevnte om dette med statistikken på denne podcasten, at den jo ikke blitt reklamert for den blitt spredd sånn organisk. Ja. Og det som skjer med Parkinson-informasjon også, at foreninger og tidsskrifter og treningstilbud og nettsider og podcaster, alle forteller om de andre tilbudene for Parkinson-pasienter, men det bare innenfor den kretsen som hvor folk allerede inne I. Det veldig lite informasjon som går utover våre egne små cirkler. Bortsett fra noen kjendiser som Ivar og Gerard som forteller om seg selv I stormediene. Ja. Hva skulle forbundet gjøre? Altså, Parkinson-forbundet jo relativt lite. Og kontingentinntektene ikke de største, og så får vi litt tilskudd her og der fra forskjellige kommuner. Det meste går jo lokalt ut til lokale tiltak, lokale medlemsmøter og så videre. Altså de pengene som kommer inn fra Oslo kommune går til tiltak i de 7 lokalforeningene som utgjør Oslo Akershus-foreningen. Så forbundet har ikke store midler. Til å liksom lage brosjyrer på 10-12 fremmedspråk, eller hva? Hva kunne man gjort? Det vet jeg ikke, fordi at det vil jo bli... Det hadde jo vært en idé, men det akkurat det som du sier, at det beskjed med midler, det vanskelig å nå alle legekontor, ja. Alle treningssenter, alle... Ja, som tross alt ikke har kanskje så mange Parkinson-pasienter som totalt sett... Så jeg vet ikke. Har du noen tanker om det? Nei, ja, jeg kom på en sak nå, at det ofte at man har en annen forening for svensker eller finner eller hva for noe i Norge.
Har dere noen sånn finlandsforening for utflyttede finner i Norge? Det finns nok, men jeg vet ikke om det vil, om slår meg ikke som en sånn klart sted å informere det om dette. Men jeg gjør ikke det. Nei. Kanskje vi tenker for trangt og inn i boksen likevel, da, jeg tenker. Ja, jeg bare synes det synd, for jeg tenker at hvis det sitter flere finner der som har Parkinson, flere svensker, dansker, engelsker, men... Hva? Ikke at jeg vet om. Nei. Nei. For da kunne vi ønsket dem hjertelig velkommen til foreningene våre og aktiviteter og det gode miljøet vi har. Mm. Nei, men for å klekke ut en plan. Jeg tror jo også at hvis vi drar litt lengre ut og ikke bare til nordiske land, så er det noe med å få med de utlandske kan også handle litt om. De har jo hatt en mer større tradisjon for å skjule handicap av barn eller skjule sykdommer. Generelt sett at det mer skam rundt det, som kan også være en årsak til at mange ikke melder seg inn, som ikke klarer å være så åpne rundt sykdommen sin. Ja, det var derfor jeg liksom var litt sånn Norden-fokusert først, for jeg tenkte at det de nærmeste og sannsynligvis de største befolkningsgruppene, og som ikke skulle ha dette skambegrepet ved seg. Jeg skal ikke være negativ nå, men jeg tenker også med arbeidsinnvandrere som kanskje hvis de får en diagnose, så drar de tilbake til sitt hjemland kanskje. Mm. Ja. Det var meget sannsynlig. Så du får bare fortsette å prøve å klekke ut en plan etter på hvordan vi skal få dem med. Ja, det tydelig at jeg må jobbe litt mer med den saken. Hvordan opplever du møte med nevrologer og slikt alene? Får du den hjelpen du trenger? Ja, jeg fornøyd, men det jo ikke alle som og ikke alle kanskje vet å benytte seg av, jeg vet ikke. Det litt vanskelig å si, snakke sånn generelt, men det som jeg nevnte også tidligere, at i det jeg skrev som tanker jeg kunne lufte her, var om det nå etter pandemi var mulig igjen å arrangere sånne heldagsseminarer hvor man får møte alle ulike fagpersoner eller representanter for ulike fagmiljøer på en dag og får litt ideer til det hvor man kan søke hjelp som pasient eller pårørende. Riktig, for det er tydeligvis noe som har vært, altså jeg har jo vært med kort tid selv, i underkant av 2 år. Ja. Og det har da stort sett vært pandemipreget, hvor vi har klart å smette inn et par medlemsmøter og en julemiddag, og det var omtrent det vi rakk mellom flere perioder med skjenkenekt og avstander og alt sammen. Ja. Men det hadde jo vært en idé å lage et halv- eller heldagsseminar, som du sier, hvor man kan orientere bredt om diagnosen, få inn fagfolk som kan dette her. Ja, hvis ikke du visste om det, så jeg var ikke klar over det. Så det var en sånn, for det må ha vært 5 år siden, eller sånt, sånn seminar hvor det var altså forskere og leger og fysioterapeut, och logoped, ergoterapeut och alla möjliga som fortalte om sitt tillbud och det blev liksom det var lite underhållning med han quasi-filosofi poeten och andra som är kända i miljön. Audun Nysse var där och det var jätteintressant. Fullt hus. Da må vi gjøre noe for å få stablet det på bena igjen. Pilleprosjektet, er du med i? Ja, det er jeg med i. Også det er jo lurt å spre informasjon om til alle mulige. Det gjøres jo også. Det er det jeg
är väldigt godt fornøyd med att bruke det. Vad är du mest fornøyd med när det gäller pillerprojektet? Det är att jag behöver inte löpa från apotek till apotek och spørre om de har den och den medicinen som de inte har och så att jag får allt jag trenger i en leverans. Och det kommer på dörren med personlig levering för att någon av de som jobbar på det apoteket de bor här i närheten så de tar det på hemvägen. Ja. Det är fantastiskt. Ja, fabelaktig bra. Du, vi närmar oss slutet. Vi har infört ett nytt sånt fast avslutningsspörsmål och det är vem vill du invitera till middag och bor? Ja, det kom lite blott på men jag tänkte först att jag är väldigt intresserad i botanik att Carl von Linné hade varit en möjlig person men så vet jag att han inte är speciellt hygglig. Så jag tänkte aj nej nu vet jag vem jag ska välja. Det var den här Lady Florence Baker som var en spännande som en kvinna som hade ett mycket spännande liv. Henne vill jag gärna spisa middag med på kanske på Hurtigruten i närheten av Lofoten i middagssolen. Midnattssolen. Kan du si to ord til om denne Florence Baker, for de som lytter på podcasten og ikke har Wikipedia eller noe foran seg? Ja, det kort sagt så var det en jente som vokste opp i ottomanske rike da, i et stort hus, og moren der huset behandlet henne som en eget barn som var nærmest bestemor for henne. Hennes mor var død og far var yrkesofficer, så hun var plassert i dette huset. Og hun var blond, hun kunne mange språk, hun var veldig veloppdragen og sånn, men da hun ble som passer 14 år eller noe sånt, da skjønte hun plutselig at hun skal selges på auksjon til det høystbydende. Som en sån bonenummer örten ett eller annat. Och det var en fyrste då som ville gärna köpa henne. Tillfälligtvis så var han Baker som var en som jobbat för drottning Victoria på sån jakttur med en indisk prins som inte hade uppfört sig helt pent i London så drottning Victoria sände dit två på en jaktresa i Europa. De hade havnat där på det stället, men flåten eller båten där det skulle repareras. Och det hände upp med att disse Baker och den prinsen, de prövde att by på henne då för att rädda henne från den situationen, men klart det gick inte högt nog. Så de kidnappet henne med evnucken hennes då och reste till Egypten. Hon följde då med i Bakers undersökelse efter Nilens silde. Jöje mig. Inte upp att giftet sig och kom till England och fick aldrig träffa drottning Victoria. Men drottningens barn blev väldigt goda vänner med henne. Det hade varit morsomt att prata lite mer med henne om hela den historien. Lady Florence Baker alltså på tur till Lofoten med Hurtigruten och Lena Mansåker. Ja. Det är ju en fabelaktig sak att avsluta denna med. Eller vad säger du, Serilin? Jag är helt enig. Fantastisk. Rätt och sett. Tusen tack för att du var med oss idag, Lena. Bare hyggelig. Og treffer utlending på din vei som ser ut som han eller hun har Parkinson, så kan du invitere vedkommende inn i kretsen. Ja. Ha det bra. Ha det godt, Lena. Da har vi kommet til spalten ukens fremsnakk. Och där har du någon du gärna vill framsnacka, Serilin? Ja, alltså jag känner att nu är det på tide att vi kommer så ut på liv igen. En ting att det öppnar, men en annan ting är ju att vi måste ju ruska lite tag i oss själv för man har ju grott lite fast i den här soffan. Så jag har lust att framsnacka
Altså, jeg kan nevne enkeltvis, men jeg tenker hvis vi generelt sier kulturbransjen. Altså, vi må komme oss på nasjonalteater igjen, vi må komme oss ut på konsert igjen. Vi må komme oss på, ja, om det bare så er en lokal quizpub, eller om det er stand-up show, hva enn du måtte like, eller hva du gjorde før, eller utfordre deg til å prøve noe nytt. Vi må ut på liv igjen, så jeg fremsnakker, men samtidig tipser deg om at du må faktisk ta litt tag. Og grunnen til at jeg fremsnakker kulturbransjen er jo fordi de har blødd nå i over 2 år, og de trenger at vi kommer tilbake igjen i salen. Og ikke minst, du glemte et kulturtilbud i oppramsingen, det kino. Film er best på kino. Helt riktig. Du kan abonnere på så mye betalkanaler og gode greier, og det ligger... det har vi vel nevnt en gang tidligere at det ligger veldig mye bra på NRK TV som helt gratis men disse filmene ser du best på kino og det noe eget også når man går med en god venn eller veninne og opplever det sammen så det en annen opplevelse sammen enn den du får hjemme i sofaen og så det alle de andre nevnt med musikere, teater, stand-upper fantastisk selv om du ikke har noen å gå med så er det allikevel en opplevelse, det en gave til deg selv, bare det å komme seg ut og sitte i en sal og oppleve noe som liksom gir et større inntrykk enn bare hjemme. Det sunt. Så dette både Parkinson-tips og morgentips, god start på dagen, og det et fremsnakk, og det alt pakket inn i en stor gavepakning. Rett og slett. Da tenker vi går sømløst over på ukens vits, og du sier at du har noe bra opp i ærmet der, og da jeg spent. Ja, altså, jeg har jo opptatt at meg og deg har kanskje litt forskjellige former for humor, da, men jeg skal dette oppvarming til quiz. Da lurer jeg på, hva den galneste fuglen i skogen, Edgar? Nei, den klarer jeg ikke. Nattergalen. Du skal få en til god bit ja. Hva den mest underdanige dyret på gården? Jeg klarer ikke den heller sånn umiddelbart det vel en språkvri på det nå ja, kua nei, alle dager Det kanonbra. Hæ? Akkurat nå hadde jeg trodde at vi ikke kunne nå lavere og legge lista mye lavere, så det vel nesten så det ikke ligger en list der. Det ligger ingen list, fordi at vi skal ikke ha list på humor. Det så individuelt, og jeg tenker at jeg sikker på at det var noen nå av lytterne våre så både lo og noen så tenkte jeg fader at jeg ikke kom på hva det var det kunne jeg ha tenkt meg til ja. Og da har vi engasjert det målet så selv om du synes det var tørt så det sikkert jeg håper det noen som med meg på humoren min Da har vi kommet til spalten quiz, og ukens quiz skal jeg som vanlig stille Edgar noen spørsmål. Grunnen til at vi gjør det jo fordi at han smartere og flinkere enn meg, sånn at jeg slipper seg ut og bare svarer feil. Jeg vet ikke det akkurat, men... Men det har i hvert fall blitt sånn plutselig at jeg stiller, og det synes jeg en nydelig fordeling. Ja. Jeg synes at den morsom, og det pleier å gå ganske bra. Det pleier å gå ganske bra. Det gjør det. Men vi skal nå over til tema Når skjedde det? Oi. Ja. Ja. Så det kan være, jeg vet ikke om du god på årstall, men kan gi litt slingringsmål også, så du trenger ikke være spot on. Ok, i hvilket år sluttet den amerikanske borgerkrigen? Og det var en gang i 18... rundt 1820, tror jeg. Som sagt, du skal få slingringsmål.
Men 1865, då får du för 18, du får för 18 men du får inte för 10 år. Okay. I vilket år och du får 5 års lägringsmån? I vilket år var Hurtigruten 100 år? Det var nog nyligen. Låt oss se 2010. 1993 så du var inte långt unna. Bara 17 år unna. Ja, ja, det hade 5 år. Men på 100 år så... Ja, nej, det syns jag inte galet i det hela tatt. När blev staten Israel upprättet? Det var i 1948. Yes, bra. Altså, det hade jag klart. Det var ett resultat av andra världskrig och Holocaust och det hela. Men det tog ett par år för de fick ut fingern där. Ja. I vilket år döde kung Olav? Det var i 1991. Ja, det är snål levererar du, Edgar. Två spörsmål. Ja, men det är för att jag var med på öppningen av Oslo Plaza i 1990. Och då var det kung Olav som klippet snoren och därför husker jeg det, han kunde ikke være død da han klippet snoren, så det måtte være året etter. Ja, alltid godt å ha en knagg. Ikke sant? Og henge hukommelsen på. Viktig. Ok, fra hvilket år kommer de kjente ordene enig og tro til Dovre faller? Det må jo være 1814 og grunnloven. Ja, helt korrekt. Og siste. Vilket år skiftet Kristiania namn till Oslo? Det tror jag var jag skulle säga 1914 men jag tror det var någon år efter på faktiskt runt 1920. Ja, och du hade 5 år att gå på 1925. Helt riktigt. Bra. Alltså jag måste säga att årstallen sitter hos dig. Ja. Jag var också halvgärn på det. Det var lite svag uppvärmning. Första runden gick lite haltande men så fick jag avsluta med stil. Avsluta med stil. Men husk det är att huska quizen om 3 dagar som gäller den viktigaste övelsen är att ta upp en quizen och svara på de frågor du inte kunde. Så att du tränar igen i 2 dagar. Ja. Med hukommelse. Väldigt bra. Och detta är fryktligt viktigt för oss som har Parkinson och för så vidt också för min träning uansett för pårørende och behandlare och andra som lyssnar på podcasten vår. Det är någon hundra varje vecka som är inne och lyssnar och det är fin träning för alla men särskilt viktigt för oss som har diagnosen. Helt riktig. Da var vi i mål med denne episoden også. Vi sier takk og på hjertelig gjenhør. Hei, hei! Du har hørt på podcasten Utanfor, men innenfor, produsert av For og med Oslo og Akershus Parkinsonforening. Vi håper du har hygget deg og ønsker deg hjertelig på gjenhør i nye sendinger.